A secret kiss from painted lips. Yeah, we can move in, move in. A taken bet, a sun to set. And maybe we're falling, falling. Er vi gira? Gira! Gira? Gira, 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 gira. Nei, men er det ikke Amalia her? Se på, vi ser på. Klar, Amalia? Ja. Det var ikke planlagt. Det var faktisk ikke planlagt. Og begge har litt sånn lilla ish. Ok, skal du... Hva? Let's do this! Ja, nå har jeg fått på meg outfiten og sminket meg, og det er for en fikk av Assa. Så har vi vært litt på det der forset. Og så nå så skal vi dra videre til selve sendingen og gullsnutten, så jeg gleder meg veldig. Det jeg har på meg er det her. Det er vanskelig å vise, men det er det jeg har på meg. Det er kanskje litt drastisk, men jeg. YOLO! Ja, nå gleder jeg meg veldig, og så hadde vi en stylist frisør der, så hun fiksa dette her. Fikk det så nøyd. Veldig deilig å ha håret litt vekk fra ansikt og sånn. Ja, nå skal vi ta Maxi Taxi om 10 minutter. Jeg skal dusje og ta med meg kamera og sånn. Yeah. Og så stor fan av Amalie Olsen, please! Du går for nærme, da blir jeg ikke kjekk, det vet du. Nei, Regan. Nei, du er noe annet, Amagal. Meg som har 10 meters avstand, så sier jeg... Det var 10 meter. Det var 10 meter. Klar det? Ja! Alle! Vi gleder meg kjøpte. Er du spent? Jeg er spent på å se den som... Det blir så gøy. Så gøy. Hei, Sette! Er du klare? Hei, Sette! Ja, faen! Så mye bedre, det var noe. Ja! Hvordan er det? Hvordan er det?
And now you made it, but I already played this. Not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow with me, I won. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Dette er dagen etter, som dere sikkert ser. Jeg må først forklare hvorfor jeg ikke vlogget resten av dagen. Fordi for det første så var det veldig hyggelig å være der, og jeg følte det var litt teit å dra opp et kamera og begynne å... Og jeg koser meg så utrolig mye med venner og kollegaer og... Ja, hva skal man kalle dem? Stjerne mine! Og det er veldig sjeldent jeg faktisk er med disse youtuberne og får muligheten til å liksom ha det så gøy med dem. Fordi jeg ikke bor i Oslo, og det gjør ikke alle av dem heller. Og jeg følte at jeg heller ville nyte litt av det å ikke dokumentere alt. Jeg hadde skrudd av telefonen min nesten, den var helt tom for strøm. Det var liksom... Det var bare meg og de folkene rundt, og det var veldig deilig. Og det er derfor jeg ikke har fått vlogget noe særlig etter det. Nå er jeg her, og fy faen, unnskyld. Språket, men... Jeg vant en freaking pris! Og det er bare takket være dere! Altså, vet dere hvor glad jeg var til dere som så på gulsnutten? Dere så ikke etterpå, fordi når jeg kom ned fra scenen, jeg begynte å gråte, og jeg gråter aldri foran folk. Jeg gråter aldri av glede, og jeg gråt av glede, og da... Det sier litt om hvor mye YouTube betyr for meg, og hvor mye dere betyr for meg. Denne prisen her er ikke bare til meg. Denne prisen her er til oss, Olsenbanden. Verdens beste Olsenbanden. Og jeg er så takknemlig, og jeg er så glad! Det er helt sinnssykt. Årets stjerneskudd. Denne skal få en fin plass i bakgrunnen på videoene mine fremover. Nei, det her YouTube har forandret hele livet mitt. Og det at jeg har fått denne prisen, det bare bekrefter hvor bra vi er som gjeng, og hvor bra vi jobber. Selvfølgelig, altså det er jo jeg som redigerer og legger ut videoer, og jeg hadde jo ikke vært der for min egen del heller. Men jeg hadde aldri vært akkurat her med så mange muligheter, hvis ikke det var for dere. Dere hjelper meg så mye, og jeg vet ikke hvordan jeg skal få takke dere uten å... Nei, altså jeg vet ikke, jeg føler liksom jeg har... Jeg vet ikke, man får liksom aldri satt ordentlig ord på hvordan det føles. Det var den sykeste opplevelsen jeg har vært borti. Jeg ble så rørt, og alle, altså, meetupet, for Jesus Christ, det var helt fantastisk. Så mange av dere kom rundt, og jeg følte meg bare så elsket av å se rundt, og det står folk og venter på å ta bilder med meg, lille meg fra Re, fra bygda, som har et grisehus ute her. Ikke at det var noe å si, men liksom dere skjønner. Jeg er så takknemlig, og det her er helt sinnssykt. Og jeg ville bare takke dere og bruke de siste minuttene her på vloggen for å fortelle dere hvor jævla stor pris jeg setter på dere. Og alle dere rundt, ikke bare følgerne mine, men familien min, vennene mine, kollegaene mine, nettverket mitt, andre nettverk som hjelper meg, Nordic, United, tusen hjertelig takk. Dette er helt sykt. Jeg ville bare takke for en utrolig fin helg. Tusen takk til venninna mi, Fredrik, som ble med meg. Og tusen takk til alle vennene mine i YouTube-Norge. Nei, dette har vært helt fantastisk. Og jeg er så glad for at vi har et nettverk, et YouTube-nettverk, et samfunn, hvor vi støtter hverandre, løfter hverandre opp og er der 110%. This year is gonna be great. Tusen hjertelig takk. Jeg vet ikke om vloggen ble den beste, men jeg håper det får et lite innblikk i hvordan helgen min har vært. Så ja, tusen takk. Jeg elsker dere av hele mitt hjerte, og skulle gjerne klemt dere alle sammen nå. Tusen takk.